har Trump egentlig gjort så mye klimaskade som han har fått rykte på seg for å gjøre? Ja. I tillegg til å melde USA ut av Parisavtalen, så har han fjernet så mye han bare har klart av den nasjonale klima- og miljøpolitikken i løpet av de 4 årene som har gått siden han ble valgt. Så i store trekk så kan man si at Trump har fjernet reguleringer som skulle hindre forurensning til både luft og vann, og samtidig så har han styrket subsidiene til forurensende industri, og for eksempel kull- og oljeindustrien. Og tilsammen så har Trump-administrasjonen tatt bort mer enn 100 miljøreguleringer. Så når Biden nå skal overta, så har han lovt at han skal gjøre om igjen på mange av de her tilbakerullingene som Trump har gjennomført. Så den her ustabiliteten og stadig omskiftningene i klimapolitikken, de gjør jo at tiltakene får ikke tid til å virke, og at politikken blir lite effektiv. Og Biden han har lovt en historisk satsning på forskning og utvikling av ny teknologi, som skal gjøre det mulig å få i gang en enorm omstilling av energisektoren, sånn at det målet som han har satt om en karbonfri strømproduksjon innen 2035 skal kunne nås. Og det trenger også mye finansiering for å forske på ting som for eksempel batterier, som kan lagre strøm fra fornybar energiproduksjon. Og det trengs også et nytt og smart strømnett som er fleksibelt nok til å nyttiggjøre seg all den strømmen som skal produseres fra vind og solkraft i fremtiden. Og Biden han har også snakket mye om store infrastrukturinvesteringer. Ikke bare oppgradering av veier og bruer, men også at det skal bygges ut høyhastighetstog mellom store byer. Og at man skal få bedre kollektivtransport i alle byer som har mer enn 100 000 innbyggere. Og ikke minst bygge ut ladenett for elbiler, sånn at man får til en elektrifisering av transportsektoren. Hva blir det største hindret for at han skal klare det her da? Alle de her tiltakene vil jo kreve at pengene faktisk blir bevilget i nasjonalbudsjettet, eller gjennom vedtak av sånn spesifikke lover i Kongressen. Så det blir det største hindret hvis han ikke får igjennom ting i Kongressen som er knyttet til finansiering av klimaplanen.